Jevnt over så møter vi advokater det dilemmaet at det kommer pappaer til oss på kontoret og forteller at jeg vil ha samvær med barnet mitt, men jeg får ikke samvær med barnet mitt, du må hjelpe meg. Så kan det være de også forteller at det som er problemet er at mammaen sier at jeg ikke er en god forelder, men nå har jeg med barnet begynt også å vise motstand mot meg. Og så spør de seg, så pappaene, hva går det i? Har du vært voldelig, eller har du vært veldig sinnet, eller kjeftet, eller noe som gjør? Så sier de, det er jo det som er det forunderlige. De sier det at jeg er en omsorgsfull forelder, jeg har ingen sånne negative trekk, og jeg skjønner virkelig ikke. Hvorfor viser barnet en motvilje mot meg? Er det det at mor har påvirket barnet? Hvor kommer dette fra? Det som vi da gjør, det er at vi begynner saken og kommer i kontakt med den andre, og da kommer det gjerne frem akkurat det at ja, barnet viser en motvilje. Men når vi da har hørt pappaen fortelle at det er ikke noe grunnlag, og vi likevel får høre at barnet har en motvilje, da må vi finne ut, hva går denne motviljen på? Kommer den motviljen fra barnets egen vilje? Eller er det sånn at barnet er påvirket av noen? Nå er det sånn med barn at barn de er stort sett veldig lojale mot sine foreldre. Når barnet kjenner mor og far, så er de glad i mor og far. Og da er det veldig rart hvis du da ser et barn som har veldig sånn isfront mot far. Og ikke gjerne bare mot far, men mot hele fars slekt. Da må man stille seg spørsmål. Kommer dette fra barnet? Eller kommer det av en eller annen påvirkning? For eksempel fra mor eller andre. Hvorfor viser barnet denne aversjon mot far? Disse sakene de kan jo gjerne muligens havne i retten, fordi at man må komme videre, og mor sier barnet vil ikke. Barnet uttrykker også dette. I rettssaker så er det vanlig å få oppnevnt en sakkyndig. Det vi advokater da kan gjøre, det er å be en sakkyndig å se etter bestemte punkter på hvordan barnet reagerer. Fordi her må vi skille inn, kommer dette fra barnet, eller kommer det fra for eksempel mor? Er barnet påvirket av andre i sine følelser? For hvis barnet er det, så er jo det veldig ille for barnet. Her trenger vi jo for å gå grundig til verks. Vi har laget en 7-punktsliste over ting man kan se etter, for å få vurdert, kommer dette fra barnet, eller kommer det fra påvirkning? Og denne listen den kan du gå inn og finne på vår side og laste ned og lese igjennom. For her vil du se at hvis et barn er påvirket, så vil du ofte oppleve at barnet snakker gjerne med voksenspråk, barnet viser ikke noe anger, barnet er veldig sånn kategorisk, tar hele slekten i ett. Barnet har ulogiske forklaringer på hva som er årsaken til at barnet ikke har lyst til å være sammen med far. Så gå inn og se på denne listen, så kan du sammen med oss, eller alene, finne ut hvordan kan jeg løse dette for å komme til et samvær med barnet mitt.